an example, I don't know if I've been there. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Nå må du kjøpe to hjul, da. Det er luften, eller hva? Hei, det! Ja, men det funker ikke. Ja, men det funker ikke. Takk, takk. Det er gøy, da. Det er gøy, da.